Jeg skal i mitt innlegg svare på en del av den kritikken som fremkommer av innstillingen generelt, og komme inn på mitt konkrete arbeidsansvarsområde avslutningsvis. Regjeringen følger samvittighetsfullt opp anmodningsvedtakene fra Stortinget og har også en høy gjennomføringsgrad. Andelen fra gjennomføringen som kontrollkomiteen viste i sin innstilling gir etter vår vurdering ikke et korrekt bilde av dette, ettersom man ikke tar med alle vedtak i grunnlaget. Gjennomføringsgraden henger også sammen med hvordan Stortinget velger å tolke rammene for utkvitterte vedtak. Regjeringen er enig med kontrollkomiteens bekymring for veksten i antall anmodningsvedtak som er til behandling, og ser også frem til et samarbeid med Stortinget om å få ned antallet, både gjennom å få en effektiv oppfølging og utkvittering av eksisterende vedtak, og også redusere tilgangen på nye vedtak. Regjeringen har brukt store ressurser på å forbedre rapporteringen til Stortinget om anmodningsvedtakene. I budsjettproposisjonen gis det nå en fullstendig liste over gjenstående vedtak med en tydelig tilbakemelding og om videre prosess. Det er da viktig at Stortinget også legger opp til å prøve å se på en prosess der en gir gode tilbakemeldinger til regjeringen i budsjettbehandlingen, som også kan gi grunnlag for fremstillingen i stortingsmeldingen. Det er de fire siste årene vedtatt 1560 vedtakspunkter, mens, som også komitélederen var inne på, til sammenligning de fire siste årene i den forrige regjeringen ble vedtatt 143 vedtakspunkter. Og det er viktig også at vi har en kritisk vurdering av konsekvensen av en sånn utvikling. Komitélederen siterte jo Frøylandsutvalget, og president, det vil jeg også gjøre. Og de sier, sitat, grunnlovens ansvarsfordeling bygger på at Stortinget treffer generelle vedtak, og at det så er opp til regjeringen og forvaltningen å følge opp disse, etterfulgt av parlamentarisk kontroll. Når Stortinget vedtar instrukser om hvordan regjeringen skal utøve sin kompetanse, kan dette føre til at ansvarsforholdene utviskes på en måte som stenger for senere kontroll, sitat slutt. Regjeringen har for øvrig er for øvrig enig med representantene fra Høyre Fremskrittspartiet og den uavhengige representanten Lerstein, som peker på utfordringen knyttet til ressursbruken i oppfølgingen av anmodningsvedtaket. Og mengden vedtak i seg selv gjør at en må påregne at det tar noe lengre tid å følge disse opp. Så er det jo ikke regjeringspolitikk å øke antall ansatte i departementet for å håndtere dette, og det ser vi også at deler av opposisjonen også er tydelig på at den ikke ønsker. Så både regjeringen og Stortinget bør bidra til å redusere antall anmodningsvedtak som er til behandling. Og vi fra regjeringens side skal bidra gjennom å prioritere gjennomføring av vedtakene fra vår side. Så har det vært en del diskusjon også om selve rapporteringen. Og vi har lagt ned betydelig arbeid for å forbedre rapporteringen til Stortinget knyttet til anmodningsvedtakene. Det viktigste grepet har vært standardiserte tilbakemeldinger på alle utstående vedtak i de årlige budsjettproposisjonene. Og det er også lagt opp til en tydeliggjøring av hvordan regjeringen foreslår å avslutte sin rapportering. Regjeringen ser at kontrollkomiteen har registrert disse forbedringene, og er fornøyd med at kontrollkomiteen i innstillingen også berømmer dette arbeidet. Så registrerer vi at det er noen punkter generelt som kontrollkomiteen påpeker at ikke er fornøyd med rapporteringen. En peker blant annet på den årlige stortingsmeldingen ikke opplyser vedtak som ikke er gjennomført fra alle tidligere sesjoner, men kun de to siste sesjonene. Og president, jeg vil understreke at det ikke i år er en ny avgrensning av hvilke vedtak som omtales i stortingsmeldingen. Denne avgrensningen har også vært sånn over flere år, og Stortinget har ikke tidligere hatt innvendinger til dette. Det nye av året er som sagt at det er mer omfattende rapportering i statsbudsjettet enn tidligere. Samlet sett har regjeringen derfor lagt opp til en mer omfattende rapportering, og det er vanskelig å forstå at det skal gi grunnlag for kritikk. Regjeringen vil fortsette arbeidet med å forbedre rapporteringen, men vil samtidig måtte sikre at det ikke blir en større grad av dobbeltarbeid knyttet til rapportering både i statsbudsjettet og i stortingsmeldingen, om anmodningsvedtak enn det vi har i dag. Det knyttes også i dag store ressurser på rapporteringen. Regjeringen vil fortsette å legge opp til at statsbudsjettet er det dokumentet med den mest omfattende rapporteringen.
Komiteen har vist til flere merknader fra mindretallet i ulike fagkomiteer, som påpeker at merknaden i budsjettbehandling ikke anses som Stortingets formelle kontroll av regjeringens oppfølging av vedtakene. Regjeringens utgangspunkt er at gjennomføring av vedtaket må finne sted sammen med politikken på de enkelte områdene, og tilsvarende at behandlingen av sakene som utgangspunkt da rapporteres til fagkomiteen i forbindelse med budsjettarbeidet. Oppfølgingen av anmodningsvedtaket vil derfor omtales også i andre stortingsdokumenter enn i denne stortingsmeldingen om anmodningsvedtakene. Og hoveddokumentet vil altså som sagt være statsbudsjettet. De tilbakemeldingene som gis fra Stortinget i forbindelse med statsbudsjettet vil også være grunnlag for den rapporten som gis i den årlige meldingen om anmodningsvedtaket. Og dette vil også være grunnlag for at Stortinget, blant annet for 5 år siden, ba om at meldingen skulle flyttes til januar. Det er også sånn at dette også var noe som kontroll- og konstitusjonskomiteen var inne på for 2 år siden, når en samlet komité hadde følgende merknad. Komiteen vil i den forbindelse samtidig understreke at det er viktig at fagkomiteen i sin budsjettinnstillinger har en reell vurdering av hvorvidt anmodningsvedtakene er fulgt opp på en tilfredsstillende måte. Sitatslutt. Så registrerer også regjeringen, og det oppfatter jeg også at flere av komiteens medlemmer har vært inne på i debatten, at det er litt ulik praksis i komiteene hvor grundig en behandler anmodningsvedtakene i budsjettbehandlingen. Og det er selvfølgelig også, skaper også utfordringer fra alle som skal ettergå dette. Så er det sånn at i innstillingen retter flertall i kontrollkomiteen kritikk mot regjeringen for manglende gjennomføring av vedtak. Og det er klart at i den oppsummeringen så er det en del ulike typer saker som slås sammen. Og jeg vil knytte et par kommentarer til denne kritikken. Flertallet i kontrollkomiteen skriver i innstillingen at over halvparten av Stortingets anmodningsvedtak ikke er gjennomført. President, regjeringen mener dette er misvisende. Komiteen har regnet andelen ut fra de vedtak som er omtalt i statsbudsjettet. Og la meg da minne om at vedtak fra tidlige sesjoner som er fulgt opp i tidlige år ikke er omtalt i budsjettet. Når disse ikke inngår i grunnlaget for komiteens utregning av prosentandel, får vi derfor et galt regnestykke. Det som vi ser på alle de 6 stortingssesjonene som innstillingen har omtalt, også inkludert siste stortingssesjon, er det fattet 1507 vedtak med 1667 vedtakspunkter. Av disse 1201 vedtakspunkt fulgt opp. Dette gir en andel på gjennomførte vedtak på godt over 70%. Det er derfor misvisende å gis inntrykk at under halvparten av vedtakene følges opp. Av de vedtak som enda ikke er fulgt opp, er godt over halvparten fattet i siste stortingssesjon. Mange av disse fattet på tampen av forrige stortingssesjon, og det er hverken realistisk eller ønskelig at disse skal utkvitteres ved starten av neste sesjon. Så hvis vi ser bort fra siste stortingssesjon, er andelen gjennomførte vedtak på nær 85%. Det må for øvrig forventes at mange av vedtakene krever vesentlig tid for gjennomføring. Regjeringen legger til grunn at når Stortinget fatter et vedtak, forventer Stortinget at dette følges samvittighetsfullt opp. Regjeringen legger til grunn at utredningsinstruksen og forvaltningsloven skal følges, og at saker skal utredes og høres på vanlig måte. Dette har også tidligere vært lagt til grunn av kontrollkomiteen. Det er derfor helt naturlig og nødvendig at oppfølging av enkeltvedtak kan gå over flere år. Det er også sånn at en stor mengde av vedtak vi har sett de siste årene i seg selv medfører at oppfølgingen kan ta lengre tid, og det er derfor nødvendig at regjeringen og Stortinget samarbeider om å få ned antallet vedtak som krever oppfølging. Det er et stort sammenfall i hvilke forslag regjeringen mener bør rapporteres videre på, og hvilke forslag Stortinget ønsker en videre rapportering på. Det er imidlertid noen vedtak der Stortinget ikke aksepterer regjeringens forslag til å avslutte rapportering. Dette er i de aller fleste tilfellene ikke fordi Stortinget kom til noen annen konklusjon enn regjeringen, men er begrunnet med at Stortinget ønsker mer rapportering knyttet til selve anmodningsvedtaket. Jeg vil presidenten nevne noen eksempler på dette. Det er flere eksempler på at kontrollkomiteen mener det skulle ha foreslått et eget omgjøringsvedtak. Kontrollkomiteen er altså ikke uenig i selve substansen i regjeringens tilbakemelding, men mener det er gitt på feil form. Regjeringen er enig i at i enkelte tilfeller er hensiktsmessig med nytt vedtak som opphever det gamle anmodningsvedtaket. I andre tilfeller er det sånn at intensjonen med vedtaket kan være oppfylt,
men det er gjort på en noe annen måte enn foreslått i vedtaket. Regjeringen har lagt til grunn at en av disse tilfellene ikke må ha et nytt vedtak. Dette gjelder for eksempel vedtak nummer 322 i stortingssesjon 2017-2018, der Stortinget vil ha en gjennomgang av uførereformen med utgangspunkt i inntektsdata fra 2015 og 2016. Departementet har gitt en gjennomgang av dette basert på inntektstallene fra 2015 og forklart hvorfor det ikke er hensiktsmessig å gjøre det samme med base på 2016-tall. Kontrollkomiteen mener i denne saken at det burde lagt frem et justert vedtak, som det allerede ville vært fulgt opp gjennom de tidligere gitte vurderingene. En annen type eksempel er de vedtakene der Stortinget ber om at regjeringen skal gjennomføre noe i forbindelse med begivenhet frem i tid. Dette kan for eksempel være noe som skal vurderes i en kommende stortingsmelding. Og selv om regjeringen legger opp til at dette vil bli gjort, og for eksempel har gitt et oppdrag til underliggende etater, aksepterer ikke Stortinget at rapporteringen kan avsluttes. Et eksempel på dette er vedtak 681 i stortingssesjon 2017-2018 under Samferdselsdepartementet. Her bes det om at regjeringen i forbindelse med rulleringen av Nasjonal transportplan kartlegger de viktigste eksportveiene. Departementet har gitt et oppdrag til etatene om en sånn kartlegging, slik at dette blir gjennomført i forbindelse med neste rullering av Nasjonal transportplan. Kontrollkomiteen mener midlertid at vedtaket ikke kan utkvitteres, og den tilnærmingen i denne saken og lignende saker vil innebære at rapporteringen på vedtaket må fortsette. Dette på tross av at regjeringen og Stortinget er enige om at oppfølgingen og at Stortinget vil ha gode muligheter til å mene om dette og om regjeringsoppfølging når de vil ha den ordinære saken til behandling. Et siste eksempel er saker der regjeringen har gitt en vurdering av spørsmål om Stortinget, som Stortinget slutter seg til, men komiteen vil ikke utkvittere saken fordi det vedtaket er bedt om en egen sak. Komiteen ser der ute og mener at saken enten må legges frem på nytt som en eget stortingsdokument, eller at anmodningsvedtaket foreslås endret ved at egen sak tas ut. Og presidenten kommer til et eksempel på det når jeg svarer på en av de sakene som er trukket frem på mitt område. Oppsummert er det mange årsaker til at det fortsatt er mange vedtak som ikke er fulgt opp. Den viktigste årsaken til dette er veksten i nye vedtak, og at det tar tid å følge opp vedtakene. Dels ligger dette også på den tolkningen Stortinget legger opp til om at vedtak kan anses utkvittert eller ikke. Andelen som kontrollkomiteen har lagt til grunn gir imidlertid et lite dekkende bilde av den reelle situasjonen. Men regjeringen er enig at det er viktig og riktig å forsøke å få ned antallet av anmodningsvedtak som ligger til behandling hos regjeringen, og at regjeringen har et stort ansvar for å sørge for at vedtakene blir fulgt opp og gjennomført. Så avslutningsvis, president, er det enkeltvedtaket som komiteens leder trakk frem på mitt område, vedtak 545, om basestrukturen for luftambulansetjenesten. Dette vedtaket ble omtalt i budsjettproposisjonen. Vedtaket er fulgt opp på en måte som gjør at helseregionene er blitt bedt om å foreta en sånn gjennomgang av luftambulansestrukturen. Gjennomgangen den omtales i budsjettproposisjonen. Den viser at 98% av landets befolkning nås innen 45 minutter, der det nasjonale målet er 90%. Den konkluderer også med at det er behov for å etablere og anbefale å etablere en ny luftambulansebase på Innlandet, men at plasseringen av dette ende bør avventes debatten om sykehusstrukturen på Innlandet, sånn at en vet hvor det nye hovedsykehuset for Innlandet skal ligge henne, før en også bestemmer basen for den nye luftambulansebasen på Innlandet. Alt dette omtales tydelig i tilbakemeldingen til Stortinget, og det er da en type sak der det reelle innholdet i saken er omtalt, men der da det er åpenbart en uenighet knyttet til begrepet egen sak. Og dette skulle da, etter en streng tolkning, vært lagt frem som en egen sak for Stortinget, og ikke for eksempel i forbindelse med budsjettet. Jeg tror at befolkningen i Innlandet er veldig klar over at det er sånn at det er en utredning som forteller at det skal komme en ny basestruktur i Innlandet. Jeg er også veldig klar over at den basestasjonen ikke kan konkret lokaliseres før en også er ferdig med prosessen knyttet til det nye sykehuset på Innlandet, og dette er også litt svar til representanten Fylkesnes, historie om kakefestene, for dette viser at det reelle innholdet er det altså ingen uenighet om,
men formen skaper da denne diskusjonen, president. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Dag Terje Andersen. Andersen? Ja, president, først er det litt mer generelle. Ja, for det første, bare for å slå det fast, jeg hører at statsråden prater om mange forskjellige tal. Det som er realiteten er at vi har behandlet 776 vedtak, og disse er det 470 som ikke er følt opp. Bare for å ha slått fast det. Litt generelle først, for statsministeren har jo bestemt seg for ikke å være her, så da går ut fra kanskje Høie prøvde å dekke opp for det, i og med at du sa litt om det generelle, eller han, som det heter. Og det var knyttet til at komiteen tidligere har sagt at vi ønsker at den meldingen vi får til kontrollkomiteen også skal omfatte tidligere ikke lukket vedtak. Og det er riktig. Det har komiteen sagt. Vår måte å arbeide på er ofte at vi har merknader, og når vi har felles merknader så regner vi med at regjeringen leser og følger opp dem. Jeg oppfatter at det ble sagt fra statsråden som en begrunnelse for at det ikke var noe tatt i en tidligere vedtak. Men det har altså komiteen bedt om før. Vil statsråden sørge for at det blir følt opp heretter? Statsråd Høie? President, jeg merker meg den veldig klare tilbakemeldingen fra komiteens leder på dette området. Som jeg sa i mitt innlegg, så regjeringen har lagt seg på den praksisen som har vært vanlig før, og vi har også gjort en stor endring tidligere, i forhold til det som er tidligere, som jeg også opplever at komiteen har gitt honnør til, nemlig den mye mer omfattende tilbakemeldingen som nå skjer i budsjettproposisjonen. Sånn at der fagkomiteene får en helt annen mulighet til å gi en tilbakemelding på de vedtakene som er gjort, og ser det også i sammenheng med hele politikkområdet. Så jeg skal ta klart med meg tilbakemelding den tydelige meldingen som da ligger i innstillingen, knyttet til at den også ønsker ikke å få omtalt og ikke lukke av vedtak fra tidligere sesjoner enn de to siste. Andersen? Ja, president, for det var altså ikke et signal bare fra meg, men fra en enstemmig komité som har skrivet inn i merknaden, så vi forutsetter at det nå blir følt opp, og bare for lov til å bemerke det at jeg ga ros for at departementene har blitt flinkere til å rapportere i de årlige budsjetter, det sa jeg i innledningen med, men det kommer altså ikke til erstatning for kontrollkomiteens arbeid, og det er altså, i og med statsråden selv viste til Frøyland-utvalget, og det er flere representanter her som har vært borte i det, så er det altså et viktig prinsipp at det skal være en egen sak til Stortinget, og at den skal gå i kontrollkomiteen, og inntil det er bestemt noe annet eventuelt, så er det det som er reglene. President, jeg håper virkelig da at statsråden følger opp det, så vil det være mulig å komme tilbake til flere spørsmål knyttet til fagkomiteen, hvis det skulle være grunn til det på det enkelte spørsmål. Men jeg bare vil si til slutt at jeg håper at de andre statsrådene som har finnet ut at de ville være til stede, at vi også får de på talestolen, sånn at det blir anledning til å, president, å stille spørsmål til noen av de statsrådene som har fått mest kritikk i en samlet komitees innstilling. Jeg vet ikke om det var et spørsmål til statsråd Høie i den, men statsråd Høie må gjerne nå få et minutt til å svare. Det så ikke som representanten ikke anså det som et spørsmål siden jeg gikk tilbake igjen, og det var vanskelig å finne spørsmålet, men jeg vil allikevel si at jeg oppfatter jo også at vi er nå inne på et område der Stortinget og Stortingets presidentskap også har satt i gang et arbeid, nettopp for å gå gjennom Stortinget sitt kontrollarbeid. Og det er selvfølgelig også viktig, og det er Stortinget sitt initiativ, det skal ikke regjeringen legge seg opp i. Så oppfatter jeg også at det er også en utfordring, og det håper også at kontrollkomiteens leder er enig i det som komiteen har gitt uttrykk for, at det er en utfordring at det er litt ulik praksis i komiteene på måten en håndterer dette på nå i forbindelse med budsjettet. Så jeg tror vi alle sammen har behov for å jobbe sammen for at vi kommer frem til en praksis her som er mer lik, og dermed enklere å forholde seg det både for regjeringen og for Stortinget. Andersen? Ja, president, takk for det. For det svaret på et spørsmål som ikke var spørsmål, leder til et nytt, det er en ny, i hvert fall kommentar, punkt 1.
Det må være sånn at det ikke eventuelt er forandret noe i Stortingets forretningsorden, så gjelder det nåværende forretningsorden. Og det bør regjeringen forholde seg til. Ikke drømme om at den får en forretningsorden sånn som regjeringen synes det passer bedre. Det er det ene. Og det andre er, og det er viktig å understreke, ikke minst for det vi har justisministeren her, det prinsippet at det er ikke sånn at hver gang du skifter statsråd, så blir tidligere stortingsvedtak borte, president. Det er altså sånn at de anmodningsvedtakene som ligger der, de følger med til neste statsråd, for det kan se ut som at noen departementer regner med at nye statsråder begynner med blanke ark. Det gjør de altså ikke. Og det var ikke et spørsmål, men jeg tar gjerne mot en kommentar, president, hvis det er nødvendig. Statsråd Høie. President, først er jeg selvfølgelig helt enig, men skal forholde oss til de den forretningsorden som er nå, det er de reglene som er nå. Til det andre så er ikke det en aktuell problemstilling fra min side, så det får vi overlate det andre å kommentere. Takk. Neste replikant er Torgeir Knag Fylkesnes. Komitélederen organiserer køen her. Fylkesnes. Når man har gått gjennom de ulukka sakene og som heller ikke, altså alle de vedtakene som ikke var nevnt i regjeringens egen melding, som strakk seg både tilbake lengre i tid, altså ikke inkludert i det tidsintervallet som regjeringen la frem for Stortinget, og en del ting som var oversett av regjeringen, så får man inntrykk av at regjeringen ikke jobber systematisk med vedtak gjort av Stortinget, som jo for Stortinget er ganske overraskende. Har regjeringen et systematisk forhold til vedtak gjort i Stortinget. Er det sånn at statsministeren påser at departementene følger vedtak gjort i Stortinget opp? Statsråd Høie. President, ja, det vil jeg absolutt hevde, og det kommer jo veldig klart fram nå i budsjettproposisjonen, der opp til svært gamle vedtak omtales over for komiteen. Så der er jo der den mest systematiske gjennomgangen av eldre vedtak er. Og så har en da i denne stortingsmeldingen valgt å legge seg på den samme praksisen som tidligere, med at her omtales bare for de to siste sesjonene til Stortinget. Fylkesnes? Ja, så grunnen til at jeg spør det er at det er en del vedtak, blant annet på statsrådens eget felt, helse- og omsorgsdepartementet, også fra den tiden personen fortsatt var, altså var statsråd selv som ikke er kvittert ut. Og hvis man ser bare på 105 i innstillingen, så ser man da helsepersonell blant beboere på mottak, vedtak 437 ikke fulgt opp. Basisstrukturen for luftambulanse i Norge, som han for så vidt nevnte i stad, men også prevensjon for rusavhengige, tilbud og informasjon om LAR-behandling, samarbeid mellom helseregister og andre aktører, ungdomshelsestrategi og reklame, ungdomshelsestrategi og tiltak mot kroppspress, behandlingstilbud til barn og unge, er alle vedtak som statsråden ikke har følt opp. Og er dette fordi at man har valgt å overse det, eller er det et arbeid som er underveis som vi på Stortinget kan se i den nærmeste fremtiden vil komme? Statsråd Høie. Ja, president, jeg oppfatter jo nettopp at det er litt av kjernen av de ulike vurderingene som ligger, fordi veldig mange av de vedtakene som representanten her lister opp som ikke ukvitterte, er det jo vår vurdering av at vi har beskrevet arbeidet med. For eksempel flere av de vedtakene som man her trakk fram, har vi jo varslet at vi vil komme tilbake igjen til en opptrappingsplan for barn og unge psykiske helse. Den legges fram for Stortinget om kort tid. Men vi kan jo ikke da omtale for eksempel konklusjonene i en sak som er pågående og som skal legges frem for Stortinget. Og denne saken om luftambulansestrukturen omtalte jo også i mitt innlegg. Og det er klart at der oppfatter jo jeg at jeg har kvittert ut oppfølgingen av de vedtakene overfor Stortinget, selv om sakene fortsatt er under arbeid, for eksempel i forbindelse med saker som skal legges frem for Stortinget på et senere tidspunkt. Fylkesnes? Ja, siden vi har helseministeren her, og vi har også justis- og klima- og miljøministeren her, håper jo de også tar ord i denne her saken her, når vi ikke har statsministeren til å redegjøre. Så vil jeg bare ha svar på et veldig enkelt spørsmål. Når vil vi
på Stortinget se at disse 88 ulukka anmodningsvedtakene vil bli lukka, som da på helseministerens eget bord? Statsråd Høie? Ja, president, det vil jo være på de tidspunkt, altså det veldig variert disse vedtakene som representantene er glad. Noen av dem vil da, noen av dem mener er ukvittert, for eksempel dette med luftambulansestrukturen, der en omtale av hva som konklusjonene. Andre saker jo saker der man har for eksempel varslet at den nye regjeringsplattformen gjør at for eksempel vedtak om en egen stortingsmelding om de prehospitale tjenestene vil bli fulgt opp med at det legges frem en nasjonal helse- og sykehusplan der prehospitale tjenester blir et av hovedtemaene. Og det også varslet for Stortingets talerstol flere ganger, og der regjeringspartiene er blitt enige om det er den måten som vi følger opp. Og da hvis Stortinget da på det tidspunktet er uenig i den oppfølgingen når den saken legges frem for Stortinget, så må hun selvfølgelig gi uttrykk for det, men alt dette er jo redegjort for.